Konvertering til islam er ikke det enkleste. Flere kvinner enn menn konverterer til islam, og flere av de opplever mye problemer. Mange av de blir beskyldt for å være landsforrædere. Deres egne norske venner og familie tror ikke på kvinner som sier at de er konvertert av egen vilje. Når de konverterte kvinner i tillegg begynner med hijab, opplever de mye hets fra sine egne bekjentskaper. Kari Vogt, en kjent islamforsker, sier at det har vært inntil 3000 konverteringer til islam. Trolig er tallene i realiteten høyere. Denne siden av medaljen er ikke ofte i media. Flere nordmenn tror det ikke er mulig å være etnisk norsk og muslim samtidig. Flere konvertitter mister sine venner og familiemedlemmer på grunn av konverteringen. Noen av konvertittene mener at muslimene ikke aksepterer konvertittene i det muslimske miljøet. De hevder at konvertitter blir sett på som de har lite kunnskap om islam, fordi de ikke er født i en muslimsk familie. På denne måten synes de at de ikke passer inn i noen av miljøene. Flesteparten av moskeene har ikke tilrettelagt undervisning for konvertitter. Dermed er det ikke så enkelt for de nye muslimene å lære islam. Hva kan moskeene gjøre for at konvertitter ikke føler seg som outsider i moskeen? Og hva kan nordmenn gjøre for at de ikke hetser de som aksepterer en annen religion? Har vi muslimer gjort islam til en kultur, når det egentlig er en religion for alle kulturer?